Vi må altså ha et nytt skap. Nytt skap? Skap som vi sprengte ut i går, jo. Ikke pengeskap, kjøleskap. Ja, men det fikser vi. Hos Elkjøp. Ja, du, jeg var inne med samme butikker for en blad, og dere hadde jo både... Se på de prisene der, da. Hva var vitsen med å bryte seg inn i en Elkjøp-butikk? Ja, kanskje vi hadde tjent mer på å bryte oss inn i en annen butikk. Dette er jo innbrudspriser. Dessuten så er det utvalget som teller. Bruk øya nå. Der er kjøleskapene. Men jøss, har de utsalg hele året her, da? Med disse prisene her, så lønner det seg ikke å jobbe lenger, da, jo. Alright, vi bakker ut. Så kom vi tilbake i morgen og kjøper. Så får du hjemsendt med garanti, og... Gå til Elkjøp! Like godt, først som sist. Men kom i forretningstiden.